Du ble nummer 4 i Vasaloppet. Det måtte du være fornøyd med. Ja, veldig. Det var en gøy opplevelse. Det var morsomt å bli så helt oppe på et så stort renn. Hvordan passer Birken deg i forhold til Vasaloppet? Birken passer meg bra siden jeg kommer fra Lillehammer, så det er en måte hjemmebane, så å si. Så jeg kjenner Lepa godt, så jeg har gått der mye før. Og så liker jeg at det er litt opp og ned, og det er Birken, det er kupert, så jeg tror det blir bra. Hvilke forhåpninger har du på lørdag? Jeg har mål om å prøve å komme på pallen, det er målet mitt, så det er det jeg går for. Hvor viktig er et godt lag for et godt resultat? Et godt lag har mye å si. Nå er det noen gode lag her i Ski Classics, og man ser at det er viktig å ha med seg flere løpere når man skal konkurrere mot de aller beste når det er på tampen av renn. Og da er et sånt lag som det her veldig, det har mye å si, ja. Så det er viktig. Hva blir løpsopplegget ditt? Det blir også å være med teten og prøve å gå så billig som mulig, og prøve å få i meg litt energi underveis, og så ligger der fremme, og så eventuelt kanskje prøve å kjøre litt opp mot midtfjellet, hvis man er pigg. Det har ofte vært spurt oppgjør i Birken. Er det mulig å komme ifra alene? Ja, det tror jeg er mulig. Da må man ha ekstremt god ski, og så må man ha en veldig god dag. Men det er mye bakker, og hvis man er veldig pigg, så er det mulig, men vi får se. Men ja, alt kan skje, så det er absolutt mulig, men vi får se, ja. Hvordan skal dere få has på Emil Persson? Nei, da tror jeg kanskje at vi må kjøre så hardt at vi kjører den i senk, men han har jo vært den som har vært piggest av alle på hvert renn, så vi må finne på noe lurt, ja, for det har vært veldig vanskelig, så vi får lage en plan i kveld og morgen og prøve å finne på noe smart.